Moderne forskning har vist at vi kan klone sauer, og snart så kan vi vel også begynne å klone mennesker. Vi mener at dette kan få ganske grusomme konsekvenser. Nå har vi endelig lært å klone. Nå kan vi lage dobbelt opp av alt. Men vi beveger oss inn I en farlig zone. Mye kan gå skikkelig galt Hvis vi får 24 Christian Wall Og 48 DDE Og jeg vil ikke likt å være idoldeltager Hvis Torbilde skulle ganges med tre Og vi får dobbelt opp av Sondre og Lynghaugen Og vi to ville vært et nydelig par Ja, jeg kan faktisk tåle opp til fire av henne Men ikke mer enn en av Bailar Og det ville vært kjipt å spille fotball for enga Hvis kloningen kom ut av kontroll Og selv om en Kjetil Rekdal kan virke litt gretten Så det mye, mye verre med tolv Ja, det ganske tøft og tørre For kloning et sjansespill Og mange vil nok sikkert spørre Hva det egentlig vi vil? Jo, vi vil få fem av Jan-Erik Larsen Det har lenge vært en hemmelig drøm For han og Knut Jørgen Rød Ødegård kunne Forsynt halve Norge med strøm Og få 44 Dave I vattnet Det hadde vært I overkant svett Men det hadde vært greit hvis vi samtidig kompenserer Med 77 Elin Tvett Og se og hør ville sikkert blitt glade Hvis de fikk 99 Ari B Men akkurat når det gjelder Pia Haraldsen Så tror jeg faktisk at det holder med en